Hallo, folkens, og velkommen til en ny episode av The Last Guardian. Her er episode 8, så hvis du ikke har sett alle de andre, så har du ganske mange videoer å sjekke ut. Så gjør det! Jeg og Trico er her tilbake. Trico ligger fortsatt og er skadet, stakkars. Uff, han ligger og har det veldig vondt. Jeg tror vi falt ned ifra, ja, alle de der falt vi ned fra. Så jeg må finne en måte nå på å liksom få Trico til å ha det bra igjen. Kanskje jeg skal starte med å ta ut det spydet her. Unnskyld, stakar. Han ble jo angripet av den slemme Tricoen, og så fikk vi av maska til den slemme Tricoen, og så var ikke den slem lenger, og så... Oi, oi, oi. Hva skal vi gjøre her nå, da? Jeg tror jeg... Ja, jeg åpnet der sist. Nå kan jeg gjøre noe med det her, da. Hva er det? Ok. Det er mat oppå der! Ok. Trico må få litt mat. Vil du ha mat? Blir det bedre med en tønne eller to? Oi. Vær så god. Der, ja. Var det godt? Åh, ble det litt lys i det. Du trenger kanskje litt mer? Er det noe mer her, da? Ja, der er det en. Så bra. Her er en til Trico. Tricolico. Trico. Her, vær så god. Så det er. Hvordan går det? Du er fortsatt ikke helt god, ass. Men det er jo ikke noe flere tønner her nå, er det da? Bare lenka. Kjem snart, Trico! Her var det ei til! Så bra. Oi, to til! Sånn. Da har vi to nedpå her, i hvert fall. Da må jeg bare komme meg ned igjen, på en trygg måte. Med lenka igjen. Og ned. Og ned. Ok. Nå har jeg fire tønner til sammen. Det må jo gå fint, da. Her, Trico. To til. Der, ja. Og en til. Får deg den siste her, og du. Da er vi good. Der, ja! Går det bra? Wow! Trico! Trico! Ok. For håper han får bli litt bedre når han får hvile seg litt. Når det har blitt mørkt. Ut. Jeg var utslitt og falt i dyp søvn. Kanskje vi sover i natt, da. Ja da, her har blitt dag igjen, vet du. Det er fint. Da kanskje Trico har fått. Ja! Er jeg bare meg? Har jeg fått flere tatueringer? Føler du deg bedre nå, Trico? Det ser ut som han har det mye bedre.
Skal vi komme oss opp igjen? Og jeg har fått ansiktstatueringer også. De her tatueringene har spredt seg mer, ass. Ok. Men nå, Trico, er på tide at vi kommer oss opp igjen. Du virker å være ganske frisk og rask igjen. Takk og pris. Du har fått mer og mer fjær, ass. Wow! Ok, nå er vi oppe her. Wow! Wow! Ok, du tenker bare å hoppe oppover nå. Det funker det. Jeg er med. Drøgen! Slam igjen! Ikke kast på oss! Trico! Hopp! Hopp videre, Trico! Jeg kan ikke... Nei! Du, din... Din dritt! Hva skal jeg gjøre? Jeg kommer ikke meg over dit! Yo! Kom igjen! Anna! Ok, jeg har fortsatt noen speed jeg må ta ut. Her, blant annet. Sorry, Trico. Men jeg må ut. Wow. Er det noe flere speed nå på deg, Trico? Skjer ikke noe speed? Ja. Kom nå. Og så åpner du her for meg, som jeg er så sikker på at du skal. Det snakker vi, vet du. Au. Det går bra. Jeg er over. Trykk opp. Ikke takket være din hjelp, men... Øy! Her kom du hoppende over, ja. Nå kom du! Ja da, det er fint at du tenkte at du skulle bli med. Sant? Flott det. Kjem du der? Kom da. Din tullbok. Ja, du er en tullbok. Å nei! Ikke det her igjen. Å, det her gjør at Trico alltid blir sånn rar. Den der inn der. Hei. Jeg tror jeg bare springer og går her, fordi jeg har ikke lyst til å bli spist av deg. Ja, du er skeptisk. Oi. Ja, her er jo ikke noe. Oi. Hvor er det tårnet vi egentlig skal ha til, da? Det er ikke det her tårnet, det. Eller? Nei, det er ikke det. Men det var masse øya der, i hvert fall. Trico! Trico! Kom da! Hei! Nei! Det vil jeg bare ikke. Å nei. Nei! Trico! Hva gjør du? Oi, hornene hans lyser. Er det dem som blir styrt av det der? Hornene? Kanskje jeg kan ødelegge den? Ødelegg den, Trico! Skyt på den! Ja! Ja! Det funket! Yay, Trico! Det er oss! Vi ødela den skiten! Ha! De kan ikke ta oss. Og nå kanskje vi kan ødelegge øya og sånt, Trico? Skal vi sikte litt på øya? Har du lyst til å bli med og sikte på øya? Ja, kom! Vi sikter litt på øya, som den teite øya. Se, den der, for eksempel. Rett oss knuse det her, da. Haha! Ja da!
Og så neste vant, Rico. Ja da! Vi får se om dere øynene klarer å ødelegge for oss nå. Ja! Haha, de kan ikke ødelegge for oss. Nei, Trico ser kanskje ikke den der, da. Yes! Ok, nå ser ikke jeg noe mer øya. Gjør du? Da, Trico, da kan vi gå hvor vi vil. Det er ikke noe øya her. Går så bra, sa Trico. Stryk deg litt på hornet. Nå kan du flyge. Oh! Da var vi her. Klarer du å komme deg videre, Montro? Jeg vet ikke om vi skal hoppe der nå, eller hvor. Ok, vi skal hoppe hit, ja. Ok, greit. Oi. Hvor er vi nå? Wow, ok. Det er veldig fint her, da. Æsj, det er noe øya igjen, tror jeg. Nå er vi oppe her. Hvor skal vi videre da, Montro? Jeg har ikke lyst til å ødelegge det øya også. Klarer du å treffe det her? Ja, her er øyet. Ja, jeg vet du ikke liker de øynene, Trico. Nå skal vi bare ødelegge det. Kom igjen! Skyte, Trico! Vi er ustoppelig! Bam, bam! Ha! Konge! Ja da! Ok, her... Her var det... Var litt forsiktig, Trico. Fordi det virket litt sånn ustødig, det her. Oi! Oi, oi, oi! Det var litt feilberegning, Trico, men... Vi klarte det der. Det var som en sånn due som trapp vinduet der. Ja, det er bra jobba, Trico. Klarer du å hoppe over der, da? Gjør du det? Vi må over dit. Jeg har trua på det, altså, Trico. Jeg har det. Ja da! Nå er vi her! Bra jobba, Trico! Åh, nå er vi så nært det store hvite tårnet. Bam! Ok, nå har vi laget en bro. Hva skal vi med det? Hei, hei! Medio! Hei! Vi må til det hvite tårnet, Trico. Og nå har du fått en lang bru å prøve å hoppe over til. Så lett oss prøve. Ok, du rygger. Episk musikk begynner. Her må vi bare klare, Trico. En gang for all, så må vi komme oss ut fra det her. Ok, Trico. Let's go! Vis oss hva du er god for. Vis oss hva vingene dine er god for. Wow! Ja! Forsiktig! Å, nei! Å,
nei! Det her ikke bra. Det her ikke bra. Trico, hva skal jeg gjøre? Hva skal jeg gjøre for å hjelpe deg, Trico? Ok, det blir litt av en kamp. Det blir en krig. La oss bare hoppe sånn at jeg kan hjelpe deg. Hæ? Wow! Det var noe nytt! Jeg kan bruke skjoldet, og så blir det sånn rar. Slutt! Bra, Trico! Nei! Wow! Så tar vi han der. Wow! Jeg skal sitte på han. Der tar vi den først. Den! Der! Trico! Fem. Sånn, jeg tror det var alle. Fem speed. Uff. Her tror jeg vi må inn. Men hvordan i verden skal vi komme oss inn her? Sett inn speil. Nei, jeg vil ikke sette inn speil, for da... Da mistet jeg det. Det gjorde ikke jeg. Ok, Trico. Kom igjen, nå skal vi inn i det her rare tårnet. Ja, skjønner det litt sånn weird og litt creepy. Her er det noe ulikt noe vi har sett hittil. Se på rare veggene og rare lyset. Ja. Prøv. Ok. Kan jeg sette inn speilet? Kom inn hit! Kom da! Ja, ditt tur! Ja. Her, vet du. Da kan jeg bruke speilet. Hva er det, liksom? Wow! Oi, det er en heis! Wow! Attaka Naraga, Ojiya no Kake. Kakefindras fra å gå oppover. Ok. Er det noe annet, da? Er det noe nirri her? Ned. Ja! Ja da! Se her, ja! Jeg sa det var noe her! Ok. Nei! Dette kan jo umulig være bra. Hva skal jeg gjøre med dette, da? Skal vi se? Det er jo tydeligvis at jeg skal bruke denne hjelmen til ekkel. Nei! Jeg vil ikke! Det der vil jeg faktisk ikke at skal... nei! Hva skal jeg gjøre nå? Nei, nå vekker jeg jo alle! Det var ikke det jeg skulle gjøre. Hva skal jeg gjøre nå? Speil! Nei, du setter ditt speil. Nei, det her går ikke! Nei! Æsj, det er bare rarere enn de andre. Hva skal jeg gjøre? De er for mange. Her! Må jeg aktivere alle? Slepp meg! Nei! Ok, jeg har aktivert den. Jeg har ikke aktivert den. Jeg har ikke aktivert den. Jeg har ikke aktivert den her, fordi han står i veien. Jeg har ikke aktivert den, for han står i veien. Jeg har aktivert den her. Jeg har ikke aktivert den. Den må jeg aktivert. Aktivert. Så jeg må faktisk... Nei! Jeg er rett opp en dør, det går ikke! Nei!
Han slapp meg inn i døra. Det var vanskelig, ass. Det var så mye folk. Ok, så det jeg må gjøre er å... Vet du hva? Jeg aktiverer før jeg vekker. Det gjør jeg. Jeg aktiverer dem her først. Sånn. Ok. Det står til Rico og bekymret. Så hvis jeg aktiverer alle dem her før jeg vekker de andre, så har jeg liksom gjort meg selv en liten tjeneste. Åh, han var våken. Han var våken. Da tror jeg faktisk jeg har aktivert alle dem jeg kan foreløpig. Nei, jeg har ikke aktivert den. Åja, men det var kanskje den han sto i. Og der! Den gikk aktivert. Der er den aktivert. Aktivert. Den gikk aktivert. Nei! Slapp opp! Den er aktivert. Den er aktivert. Nå har jeg aktivert veldig mange. Aktivert. Aktivert. Nå mangler jeg liksom bare den som er bak han her. Vær så god! Aktivert, aktivert, aktivert. Den! Nå! Nå er det aktivert alle! Nå er jeg klar å komme meg og gåre. Ok, bra. Jeg har åpnet taket. Og da kan vi bruke heisen. Vi er trygge, Trico. Nå skal vi komme oss opp. Og vi skal flyge over denne dalen. Og komme oss hjem. Nei! Nok en kamp, Trico! Takk, Trico! Bra jobba! Har du fortsatt i livet? Du må ikke for lenge! Haha! Teiting! Tror jeg vi faktisk har tatt alle. Rico? Litt av en krig. Ja, det går så bra, altså. Det er meg og deg. Meg og deg. Altid. Ja. Ok. Nå må vi finne ut hvor vi skal. Er det bare meg, eller er det et eller annet oppi der? Det var ikke bare meg. Det var absolutt ikke bare meg. Du må flytte, Trico! Sånn, ja. Skal vi på den her? Ikke at jeg helt vet hva... Kan jeg gå inn her? Det var kanskje ikke så lurt. Trico! Oi, Trico!
Forsiktig. Det var kanskje ikke det lureste jeg gjorde. Det var ikke deg. Ja, ja. Ok, nå aner jeg ikke hvor vi er på vei. Eller vi er i hvert fall på vei oppover, og det er jo riktig da. Vi ville jo opp, men det hjelpes meg her. Det var veldig høyt opp. Eller ikke, altså det her tårnet. Det her tårnet er jo gigantisk. Hva er herre? Ok, jeg er ute i hvert fall. Her var litt creepy, det så ut som en sånn graveyard lignende plass. Har du klart å hoppe på den? Ja, du gjør det. Flott. Så bare hopper du videre, sant? Bra jobba. Fortsett å hoppe oss videre og videre. Men her oppe kommer vi jo til en vifte som på en måte ødelegger seg ikke for å hoppe. Ok, ja. Forsiktig nå, så du ikke krasjer i en vifte. Ja, her kan du vel ikke gjøre så veldig mye mer, på grunn av den. Ok. Oppi her, ja. Her skal jeg inn i. Hyggelig. Kjem snart, Trico. Kanskje jeg kan ødelegge mekanismen ifra innsida? Au. Hva er det? Hva er det her for noe rart? Nå vet jeg at dette var dalens mester. Ok. Så herre er liksom det slemme som har fått styrt oss og alle dem. Eller, de styrt Trikoene. Æsj! Det var styrt Trikoene. Den har styrt det slemme soldatene. Den har styrt alt det der. Au! Hvordan forskjell skal jeg klare det her, da? Dere likte den. Det blir mindre! Speilet mitt er OP, ass. Så kan jeg ødelegge denne drittballen der, så kanskje jeg redder alle. Wow! Nei! Sånn. Klatre, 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 klatre. Sånn, nå er vi oppe her, og så hopper vi over til den. Nå er vi på den. Du! Sånn, og så hopper vi over til den. Ja da! Nå er vi her. Og så oppe den. Hva nå det her rare greia her er? Den svarte rullingen begynner å bli stor. Nå er jeg på oversiden av den. Hva er herre? Trico? Se, dere er en sånn greie jeg må putte skjoldet mitt på. Ok, jeg må putte skjoldet mitt på den her. Ok, jeg må holde min og vente til Trico kommer, da. Trico! Halla! Halla, kompis! Kom opp, da! Ok, du er opp nå. Ja, jeg kan hoppe opp her! Ok, da er vi på rett bord igjen. Trico! Ja,
Vi er farskebær på taket, Trico! Hvor er du? Ute! Trico! Vi er på taket! Endelig! Trico! Wow! Det er ganske langt ned. Vi er helt øverst her nå. Klarer vi å fly over et sted da, Trico? Ser du det, eller? Tror du vi klarer å fly over? Hva du ser på? Tror du ser over deg? Skal vi fly over hit, hæ? Oi, sant! Nei, dette kan neppe bety noe bra. At han slemme mesteren av dalen sender ut noe rare greier. Hva skjer? Trico? Hva skjer nå? Nei! Er det slemme Tricoa? Det er slemme Tricoa, folkens. Som blir styrt av han der asshole som styrer her dalen. Nei! Nei. Ikke bare slemme Tricoen min. What the? What? Så alle de Tricoene der har spist folk, og så putter de dem nede der. Og så får de litt mat etterpå, når de har gjort det. Ok, dette her lover ikke bra. De begynner å lukte på om det er ikke bra. De begynner å skjønne at noe er galt. De ser meg! Ja! Au! Nei, jeg mistet speilet mitt! Nå begynner Trico å passe på meg. Dette lover ikke bra. Våkne opp. Liksom 1000 Tricoer mot min Trico, det er urettferdig. Nei. Hva skal jeg gjøre nå? Og så går jeg bare og hinker som en idiot. Hva skal jeg gjøre nå? Jeg mistet det speilet. Bæsjen til Trico. Det hjelper ikke akkurat nå. Nei! Dere speilet! Speil! Ja! Nei! Det kan jo mulig være bra. Ok. Jeg har bare svevet i lufta. Veldig hyggelig. Det kommer en slem Trico. Ok. Jeg kan i hvert fall henge meg fast på han. Hva skal jeg gjøre?
Eneste jeg kan gjøre er å henge meg fast, da. Du, jeg gidder ikke å bli kastet langt ned i dalen igjen nå, altså. Vi har kommet oss til toppen. Og jeg må tilbake til snilletrykko. Den her teite greia som han har på hodet, kanskje han blir snill? Er det jeg skal gjøre? Nei? Åh, ok, han landet tilbake her. Flott! Da må jeg tilbake til speilet igjen, da! Åh! Den får fortsatt å plage min triko! Jeg må få det her speilet. Nå er jeg jo her. Ja! Nei, en bit i halen til triko! Han reivet av halen til triko, jo! Å, nei! Vent litt. Er det fortsatt den halen som skyter? Nei, nå er det nok! Ok, halen til triko ble kastet nedi her. Kanskje jeg kan ødelage han som styrer alt det her dritten, da. Der ligger halen hans. Det er det eneste jeg egentlig kan gjøre. Der er halen hans. Hva skal jeg gjøre med den? Hva skal jeg gjøre med den? Hva skal jeg gjøre med den? Skal jeg dra den med meg? Jeg tror jeg må det, ass. Au. Det går bra. Ok, da peker jeg rett og slett til speilet mitt mot den slemme fyren i dalen. Kom igjen! En gang til. Nå har vi ødelagt buret som passer på den. Kom igjen. Funket det? Det virker ikke som det funket, eller jeg vet ikke det. Har jeg ødelagt hele tårnet nå, eller hva er det som skjer? Triko! Hva? Nå har de ikke røde øyne lenger. Oi! Oi, shit. Triko! Han må jo være veldig skadet nå. Han ble jo spist på å sperre det. Oi! Nå begynner hele det fæle tårnet å rase, jo. Shit. Ja, men da må vi komme oss ut, da. Der, ja. Oi, jeg var veldig bleik. Så ikke så veldig bra ut. Nå må Triko bare flyge av gårde, fordi hele tårnet er på å rase. Kom igjen, Triko!
Oi, han er alt for skadet til å fly. Vi kom oss endelig over den sabla dalen. Endelig! Og i tillegg fikk vi ødelagt den slemme, rare skapningen inni det der tårnet der. Vi får håpe at jeg lever da. Jeg ser jo veldig bleik og bleik ut. Nå spiste han meg, ja. Neida, han har vel meg bare i munnen mens han holdt på å ta meg ut. Endelig flyger vi ut! Endelig ut fra den dalen. Er dere hjembyen min? Dere er jo hjembyen min. Det så ikke så bra ut. Nå håper jeg de angriper han da. Han er bare snill. Kanskje hvis den viser at jeg er inne der, så kan de ikke angripe. Ja. Letten vår og... Triko tok meg med hjem. Hva gjør du nå? Triko! Ja, jeg kan snakke! Triko! Jeg kan si Triko! Triko! Det var ingenting annet å gjøre. Jeg måtte sende beiste bort. Hvordan gjør jeg det da? Triko! Nølende sa ordet. Oh.
og det drar Trico. Ora genie kukum, yue du kamasona, uya shinzu. Agochi, ajukui. Og det var slik den endte. Atis nekatagi. Historien, ja. Jeg er ferdig. Kanskje det er noe etter rulleteksten. Det er nesten alltid noe etter rulleteksten. Jeg ville jo visst hvordan det gikk med Trico, liksom. Ja, folkens, det var hele reisa vår. Vi kom oss til slutt endelig ut av dalen og fant ut hva det var for slags rar, ond skapning som styrte alt til å bli så slem. Og jeg kom hjem igjen, og Trico... Vet ikke jeg helt ennå. Jeg håper vi får se etter rulleteksten. Ok, nå er rulleteksten over. Får vi se noe mer til Trico? Kom igjen. Dere, det speilet vi brukte, sikkert mange år etter. Jeg skjønte hva nå etter rulleteksten. Det er meg. Det er meg når jeg er voksen. Se på alle tettisene. Kult. Kanskje det speilet kaller på Trico? Helt tilbake til dalen. Kanskje Trico fortsatt bor i dalen? Oi. Det var der jeg og Trico først møttes. Ja, det er Trico. Og er det han Trico? Så de var fortsatt i livet da, og Trico var der med en annen Trico, så de har sikkert blitt et par, de to andre Tricoene som ikke hadde maska. Så det ble en happy ending da.
Yes, folkens! Det var The Last Guardian-serien. Den er helt over. Vi har rundet det sammen, og liker dere at vi går gjennom sånne spill og sånne historier sammen, så legger jeg en tommel opp. Og hvis dere har lyst til å se at jeg spiller gjennom et annet spill i lag med dere, så kommenter det spillet nedenfor i kommentarfeltet. Så kanskje jeg plukker ut det spillet og går gjennom den historien sammen med dere. Det har vært sykt kult i hvert fall. Jeg har koset meg, og vi snakkes i neste spillserie. Ha det!